Skrivåsene som de har gjort på en del andre arena. Skrine Myrbæk og 40, 24, 17, 18 og sånt. Ja. Nei, det var ikke det som skulle gjøres. Det var lange her da, vet du. Men det hjelper ikke da. Ja, de måtte klæde i uka der. De skrev dem opp. Ja. Og sånn her på Heimdal også. Der var det du skriver inn selv. Når du må skrive inn selv, det tror ikke jeg kan være helt i handel til hva kretsen ønsker.
Ja, men jeg sier jo jentene, de bare gjør sånn, så går de med, og så registrerer de sammen, de mater ikke noe.
sydere, kjenne shorts og t-skjorte vi får ikke her. Glemme av at det viser det. Her er det å legge ned på min kamus. Ja, det var alt for svært. Nå begynte jeg at jeg hørnet meg hjemme, og så legger jeg igjen 90% av det som blir ned. Har du flere om det? Ja, har det. Har jeg en, tror jeg da, har en som har spett for Markel her. Som må være med på alle samme sånn. Men det ikke er noe tydelig om det her, så det var fint at færre en på Gutsk som er 14. Så det har litt fotball, ja. Har jeg vært. Ja, nå er det egentlig hver helg. Fotball. Egentlig. Vi har det ene stemmen oss kampet både fredag eller lørdag. Og eller søndag. To kamper, så det blir jo. Men i keeperen, han har sånn spille både i kutter. Til utkommen og utkommen og utkommen. Ja. Skal ikke kippe noen måte? Nei, du, det er regnet på. Jeg har kjøpt i høy. Jeg skal spille den på 11. Ja, regnet og spilt da. Ja, men da du noe bra. Da var han og spilt, ass. Nei, han er for liten da. Men han er plutselig så skittende været, ass. Vet du, når det var 10 år langt? Ja. Du fikk Melvær-mål, så de bra må ha gjort om det, da. Ja. Ja, ja, ja. Nei. Jeg husker jo på, når de la om... Første året de la om til 9 år. Ja. De spilte sikkert av juli og en gang igjen. Og når de spilte 9 år, så var de noe med 7-mål. Da spilte de med 11-mål, husker jeg. Ja, du, jeg spilte fra 16-meter til 17-meter, vet du. Og du ja, med målene. Ja, det stemmer, da. Ja, det stemmer, ja. Ja, nei. Nei, han skal få lov til å bli stolt. Jo, han har jo tid til en runde tidligere her da, men så har han strekt seg en 10-10 centimeter nå. Så det hjelper jo på det, men det er klart han gjør jo liten og han i forhold til mange av dem her da. Ja, han... Ja, det er noe, men han elsker jo seg i mål. Kjempe å strekke seg, vet du. Ja, ja, ja. Så, det er guttene, de guttene, og det gjelder ikke han også. Altså, de strekker seg sånn forskjellig. Jeg husker jo på Marte, hun var jo mye mindre enn Marte Grande, for eksempel. Skarsheim, og de var for en sånn. Plutselig så er hun gul, jeg ser han. Ja, men det er fryktelig kontrast da, det, for du har noen der som da er i fritiden og kanskje... Nei, han gikk ikke så mye, han har blitt lenger da. Så er Per med henne, så han er kanskje vinner og nærmer seg i fremover da. Det er litt på sånn stormål da, vet du. Så, nei da. Så lenge han trives, og er keeper, så kan han få det. Ja, ja, det er vi takk for da, ja. Og da blir det mye kampe, for det er ikke mye keeper, ja. Det er offside. Ja, det er... Jeg tror jeg var på 2060 i området, og var kanskje sammen igjen for... Ja, for 5 år siden, ja. Nå er den 5 år siden. Og da var det... Ja, ja. Sluttet. Nei, noen kutta ut, bare ormer. Og så fløg noen to stykker ganske tidlig her da, på tre har forrige på andre laget da, for at det var ikke sånn. Bra gutta! Men det er jo ikke sånn. Mælen, Ramen og Lada. Ja. Og de spiller jo opp med en av dem. De spiller på årspillet sitt. De er rett opp på neste. Ja, men bra dem da, skjønner jeg. Jo da, litt sant. Ja da, de forna egentlig når det var nesten til ukevel, altså. Ja!
det går ikke an å... Dommeren jo der, så han har ikke sjans til å se det. Jeg har funnet at jeg kan ta dommeren som ikke har linjedommer. Det går ikke an. Ja, nå kjører du på han, så han er knapt ned om den styrkelen der, og på andre siden. Da jo helt tråkig. Han bor han over det. Storbata. Ja. Hør jeg. Vi begynner i november, så blir jo treningen ikke av bra. Ja. Ja, nei, hun skal jo kunne være med inne i huset der. Veldig greit. Jeg vet ikke, forhold til Kristina, hun er med som sånn er det da. Jeg vet ikke sånn, om den... Men er det sånn at Sara kan slutte hvis hun slutter? Nei. Nei, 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 nei. Det er ofte sånn... Nei. Nei, absolutt ikke. Nei, ikke noe. Men jeg tror at Sara er jo mye med Marte Grande, og ja, de går jo kanskje i klasse. Ja. Ja, ja, nei. Det er jo sånn når du kommer til Kristina. Ja, men det blir helt annet. Helt annet. Det går ikke i klassen til Kristina, vet du. Kristina går over studiespes, vet du. Så, nei, det er ikke sånn, nei. Men vi fikk med meg Kristina når Sara gikk over, da. Sånn sett. Egentlig synd da. Burde ha gått tidligere, for da tror jeg vært litt av fra Kristina. Så hun var... Hun trodde jeg trenet stort i fjor, altså. Men det er mulighet da, nå kom seg i... Ja, men det er liksom det å komme seg på treningene da, vet du. Det blir sånn en gang, og så dropper vi en eller to, og så er det en gang, ja. Ja, nå må vi ta veien her. Ja. Ja, det er noe med det. Nei, det er noe med det da. Ja, ja, og vi samkjører jo, så du skal ikke ha det. Nei, vi har jo ikke det. Jeg har jo satt og ventet på den, så vi var enige med den når vi to i dag i helga. Det var jo Ketil. Ja, på ett på 100, siden at du hadde 100 der, ja. Så hadde du 200 rett av, ja. 250, 300 helt rett av, og 330 minutter av start, ja. Så du måtte jo... Du kan justere det sikt, eller skyte nei, på... Nei, på... Nei, håpen er å skutte inn, på 30-300, ja. Så det var ikke mye omleggende, det måtte... Jeg vet ikke om du husker, det var bare en måte. Det er sikkert en måte. Vi skal ikke bare sånn på levende. Ja, det hadde jo
Men kaller dere visekorporal og korporal for befal? De er jo grenadere, men de er fortsatt en del av befalen deres. Er korporal grenadere? Korporal og visekorporal er vel grenadere. Nei, grenadere er jo en som er bare enkeltmann. Men likevel, det er bare felles på tanken vår. Ja. Ha litt av alt. Det er akkurat det ikke er noe. Og Erling, han er ikke god nok å komme på scenen. Det er ikke ærlig. Nei, vet du hva scenen gjør laget nå? Det er sånn, det kuller. Vi kommer til å snakke om det sikkert om 10 år, at det kuller. Og det er jo det tatt det. Ok. Det er jo... Så Jørgen Myhrvold på Gardermoen, ja. Ja. Og til og med sjette divisjonen er jo ikke helt oppå landet. Ja, vi må ha bare ikke for det bildet. Ja, ja. Ja, for derfor kan vi si at... Var ikke 13. Vi får trene noe som kontakt. Ja, men det visste nok ikke. Bare en til fjerde divisjonen, ja. Bare en til fjerde, ja. Herre Jan, hold på banen, ja. Altså, litt bedre i alle fall enn fortsatt, da. Ja, det er jo ikke noe. Ja, det var jo kjærlig som var da. Ja, det er jo ikke det. Ja, det er jo ikke det.
Kai og gutta her, hva er de blitt med? Kai og gutta, han er nok på sjette divisjon. Hva? Nei, altså, det jo... Ja. Han er 20 år opp, da. Skorstad og sånt, det han... Det han fortsatt på 0-1. Ja, han bytta. Jeg tror han har den sjette divisjon. Ja, det var jente litt. Skorstad, sjette? Okay. Nei, Skorstad, det er jo han er kommet. Ja, han hører han har ikke selv. Når det må vi forresten prate, så nå har vi tenkt til å ture. Det er litt sammen. Hvor har dere blitt Skendik? Ja. Skendik, Helgeøk. Ok, da det jo rett det. På tredje divisjon, som kan utstående. Ser du det? Ja, ja, Marlux, det er langt. Ja, ja, det er lenge. Ja, det er lenge siden. Vi satt og drakk kaffe nede i garasjen her. Da rippet vi opp i gamle... Hva var det da? Midten av 80-tallet og sånn. Å, kom igjen! Nei, det fôret fra oss med hekken, så det jeg snakker i... Det jo kjempebra, da. Det var artig. Ja. Permanent här. Den kan vi se. Ja, här är det fart ut. Det är ju.
Det här måste ju dags ställa. Men Gott har fått bäst, eller han har fått betydligt direkt. Han bror satt på nu allt. Vi går bara och väntar på att vi får en mellan här igen. Ja. Har han fått den? Nej, han har fått den har betydligt folk. Oj. Ja, det var det. Ja, det var det. Hej, här är Husby. Vi är på park. Okej. Är du... Är du kuttna? Allerede i Husby, jag tror vi har vært med i Husby, så ska vi jo være i stand til å ta over for... Men kanskje dere får inn noe? Ja, det har vært det. Dere får sitte på banken. Det må jeg forstå. Det er så god barn. Skikk. Det er nesten fordi man skal få mer kjemiske nå, for det blir for mye feil. Skal du hjemme neste endelig? Bra. Har du fri det? Det er det du prøver å si. Har du bestilt det? Hæ? Sånn. Nei, det Tor. Han skikkelig på Tor. Skal du bare gjøre sånn sånn? Skal du bare gjøre sånn sånn? Og om det er bilen. Å, bra, Philip. Det var den här stjärnbörden.
Ja, hvis man flere. Ja, det kjempegjort. Det kanskje før PM skal passe på. Ja, ja. Du den dagen her. Men vi passerer jo oppover kanskje på fotballen. Så hvis vi tar fyrfart på fredag, så kan vi sitte på. Hvis jeg får lån litt inn som... Ja, ja. Det er kul! Men jeg liker historien min, så jeg har om teater, så... Har du fortalt det? Røver historien, men jeg har om det med selvsøknaden som du har. Det var jo en kar som sett på en perm. Det var ikke til deg, men det var ikke jeg som skrev inn. Sett på en perm, men jeg skulle bli far. Det var ikke at han sett på en perm, eller hva? Mens han var på GTA. Hotel der, eller? Nei, det var ikke meg nå. Gjøp det, ja. Sagt opp hver man skulle bli far. Ja, nei, det var jo helt klart. Det måtte jo bare komme seg over. Nå kom han tilbake over helga. Han tropp seg for mye på hva det ble for nå. Så da, nei, det får vi se om 9 måneder. Vi hadde jo en sånn, han var jo samer, når man får perm, så skal man jo skrive hvor man skal oppgave seg, hvor man skal være. Og han drev og oppgave på permstøkene, sånn at han er tekstet fra god til filmen. Ja. På Remi da, da fikk han vanligvis alt, han er ikke bestemmelig for å bli først på, så jeg kan gå litt tid og videre. Ja, men han fikk en første touch, så den var på den kolen for det, og han sprang altså helt der ute, rundet en og en, og rett på mål, og satt med den. Det er liksom bare, det er betydelig far da. Thank you.
Det er noe tid for oss, ikke da?
det är akkurat det. Ja. Och så är det ju med sig så. Ja. Det är ju det man tar. Det är rart att man själv får få stanna. Ja. Ja, man får spela själv med hjärta. Jo da, jeg vil jo si det jo. Oppi hodet så er vi jo 20, ja. Ja. Det er ikke noe problem. Inni hjemmet så er jeg det, men... ja. Jeg fikk verdens beste kompromann fra min datter. Jeg har hatt med bildene til kompromannene. Ja. Og så... Fattet han jo ikke, men det var mye sånn. Ja, det er jo litt, ja. Ja, det er jo litt, ja. Det var skjønt, eller annet. Og men jeg sa ikke noe sånn, så kom du og kjøpte. Hva? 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 Og det er det sånn. Vi har bare jo skrevet her med noen gang. Så kommer vi og beviser det som er kjent på helse. Ja, ja. Men det var så ofte jeg to faktisk greget meg til noe. Ja, ja. Ja, det var det.
Men er det sånn som følger spillet seg selv? Bilder av, men jeg lurte på om det bare var kompiserier. Har han lagt opp alt inn? Ja. Var det ikke noe mer av det? Skal det være motivasjon eller skade, eller? Nei, jeg liker den kjenne, så det er jo liksom det hele tar. Tar du tid? Nei, liksom for å ta det neste skritt. Det han er ferdig på noen gang. Ja.
Og da er det liksom det her med å ta det neste skritt. Det krever normalt. Ja. Det ikke noe å finne en kul økonomi. Ja, sant. Så nå er det 50. Det er bra. Det der har jeg vært veldig dårlig på. Nei. Men ble du oppfordret til det, eller? Fikk det? Nei, det var mer det at det er en veldig stor nytteverdi av å bruke det. Du har aldri gjort det her. Nei, men jeg brukte den veldig mye. For det så, jeg synes det er så vanskelig å bruke. Sånn tråd, liksom. Oi, nei. Men jeg har brukt den mye sånn... som følger med tannbørsten. Litt sånn halv tennisrekke. Med sånn tråd imellom. De er veldig lett å bruke. Det var meg, det. Det er det du bør gjøre. For eksempel sånn. Det var bra da. Han blåste den over. Hva er det slutter man å si sånn? Hva er det? Sånn, sorry. Nei, det sier man enda. Ja. Oi. Nei, er det en oppriktig god grunn for å si, så sier man det. Det er jo...
ikke noe grunn til at man ikke skal gjøre det. Ja. Thank you.
Da har du fortsatt god kontakt med den tabelen. Hæ? Nå kan man sendes forrige uke. Da kom han. Ja, meldte han bare. Ja. Nå skal han studere i Durham. Kjellum? Kjellum har han keeperen. Han la ut på et bilde på Insta-story, og det er jo også en liten på tur. Da spurte han om jeg skulle inn. Mamma følger ikke på Insta-story. Nei, ikke meg. Skjønner ikke. Skåle på det. Skåle på det. Ja, det er mulig. Store albaner. Dommeren må begynne å bevege seg litt mer. Thank you.
Jonas. Det är skönt att husbro och så vart aldrig helt max. Men du sa att du kom en gång. Jag tänkte att vi där. Det är länge max där. Kim för oss till så vi har en kraft. Ja, så då. Ja, du sa att du ska hänga där. Då vill jag gå ut. Kom igen, stilla. Han var lite lik en annan. Jo, vet du, Jonas. Du, det är usann. Få i bak, få i bak! Minne var mindre gott. Ja, det var det. Vart du allerede fort? Jag tackade ju lönsklippen, för det var så lönn, det var nog rätt, men 944 kom här, tap och skade. Men det är ju mistat någon mer. Ja. Att det blir tapp eller? Nej, jag har ju klart att rota den bort. Det är hjälmlure. Thank you.
Sånn det sådde vi noe helgen, tenk på et kamera som teller spillen etter. Oh, wow! Du tar den opp igjen. Det fortsatt hennes spill. Du får tatt ut litt aggresjon. Det flåttet. Det er så tett. Det er bra. Det er bra den gjør det. Det er helt riktig. Få med nå. Kom igjen. Ja,
han tulle. Men du går. Oh, come on. Nydelig. Thank you.
må vi slutte å drible. Ha, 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 ha.